Hakim Boydullah. Hakim Boydullah. Akkurat de der Kimboene der, det jo nesten litt sånn flaks om du treffer eller ikke. Jævla kanoner. Dra igjen 2 sekunder før du starter. Hvorfor det? Jeg skal bare se på den her. Ok. Mathias og Harald hadde det veldig koselig i går akkurat med det der. Mathias trykte ut av skåden og inn igjen, og Harald prøvde å ordne med våpnene sine. Ja, han stod jo og holdt på i 5 minutter. Ja. Så. Det er koselig, det er sånn det skal være, ja. Litt sånn vennskapelig... Litt sånn vennskapelig kønts. Jeg er klar. Very good, sir. Thank you! Let's fuck up some lads, sir. Rære west, sir. Nei, har du fått skjøter nå? Jeg måtte være sånn Black Lives Matter, ja. Du hadde med skjøter nå, ja. Skjønte jeg ikke. Nei, ikke heller. Det er bare helt random. Jeg tror det er finishing ja, det til Odama. Det er så typisk deg uansett, så det er greit. Da går jeg og pisser. Ja, nå er det en dam er jo fint sånn sett, eller så har vi jo, hvis vi har lyst til en liten forandring, så kan vi jo dra på oss til. Jeg med. Jeg liker med som Harald Oddsen Hafsværet å klage på Notan-legender. Harald var litt krass på Facebook i dag mot en Notan-legende. Ja, men jeg som har den titelen om å være rassel på Facebook, det er en troll som Jesper sa, tror jeg. Ja, men nå er det Harald i dag. Jeg så han tok for... Jeg så du tok for deg en Notan-legende på Facebook i dag. Gjorde jeg? Torgeir Josland. Hæ? Torgeir Josland. Det var om det der sentrumspartiet. Ja, han ja. Jeg skal ikke si at jeg kjenner den eller liker den, men jeg bare så la merke til at du var i fight med alt det på. Kom i en annen skåd der, det gjorde du. Gjør du det? Nei, jeg tror de er på banen. Nei, ikke på banen din, men... De er mot... Ja.
mot Blåhus. Ja, for det var jo en lag som droppa og tok helikopteret. Ja, kanskje var det. Men de forsvant ganske fort. De fløy over her og så videre. Det er sant det. Dere var i alle teltene her på bakken. Ja, jeg har ikke vært så veldig nøye, så det ligger sikkert et eller annet. Her og der. Har vi loadout så det synger etter? Ja. Vi kjøper der, eller? Der, ja. Før vi går ut til den, så kan dere jo få en god dose med platter av meg, hvis dere vil ha. Jeg trenger... Ja, jeg har nada. Da hiver jeg ut den kassen nu. Jeg kommer. Dere er første, ja. Så jeg kaller ingenting. Bare dropp penger du, Harald, så kan jeg kjøpe. Der, ja. Ja, pass på han ikke lander på taket, da. Det har jeg gjort før, skjønner du. Ja, det er vel den... Også bilen til Mathias, det. Jeg tror det. To ganger på rad, var det ikke det i går da, Harald? Jo. Ikke helt... Er ikke helt stabil. Var fornøyd. Mathias må skjerpe seg litt i spillet her, altså. Nei da. Jeg tror vi bør holde litt samlet gjennom gangen her. Ja, skal vi prøve andre etasjen, eller? Ja. Det tror jeg. Det var det. Hva faen så? Dritt at de har stengt av kjeller på døgnet. Jeg likte å vandre der. Jeg må finne noe AR. Ammo. Ok, cirka 100 kule foreløpig. Oi da. Jeg får på det blå bygget, ja. Høyeste som jeg kan se herfra. Ingen på brann. Jeg kasser rett ned her, hører jeg. Ja. Jeg har bare sett folk. Der er det. Ja. Nei, du stilt... Åh, du sto rett før meg, jeg scout. Han er inne i døråpningen der på blå. Jeg hopper ned. Det er boks med kuler. Kuler? Skal jeg poppe den med en gang, eller? Ja, det er greit. Ja, det passer veldig godt. Gysle? Yeah. Ja, skal vi trekke av videre, eller siden vi har gått ned? Ja, bare husk nå, de er der på det blå huset. Ja. Ja, vi kan trekke litt videre likevel. Ta med oss brannstasjonen her. Ingen knuste dør eller... Nei, knuste dør eller åpne dør. Mm-hmm.
Det er så jævla rart med dette spillet her. Du kan mounte på en vindu som ikke er knust. Teknisk sett så står jo da... Oi, skytes opp på blå. Skal vi stikke til taket vårt og bruke kjøpekassa? Ja, jeg tror det. Jeg tror vi har en del penger. Ja. Ja, nå kom ja, det kommer en nå, ja. Så jeg så det. Her er det brukt kasse. Får ikke noe hardbits mot deg, altså. Jeg kjøper noe av V-popperen, jeg. Ja. Jeg tar og kjøper en precision, og så dropper jeg resten, tenker jeg. Er dere self-revive, dere? Jeg fant det. Jeg fant den akkurat når du spurte. Jeg kjøper en self-revive, jeg. Oi, folk bak oss. Ser du det? Han er på verdens høystak. Han er i lufta. Han landet på loadout, han. Jeg gjør han det, ja. Jeg går litt opp i høyden og ser det. Han tok ghost, gjorde han ikke det? Vet ikke. Jeg følte ikke med. Nei, UAV-en ble borte, ja. Folk på brandstasjon. Ja, gysle. Folk på blåhuset på taket. Å, moroklumpen. Det vært så gøy å snipe han ut av bilen. Ja, jeg tok snipe, jeg tok shields han. Det er det beste med oss, når du er så kåke og driver og teaser. Der er det folk på... Fy faen for et skutt. Oi, oi, oi. Ja, det var jævla pent det. Også med den børsa her også. Ja. Jeg kjører jo tundraen, og den er jo så jævla ustabil at... Se her. Se hva jeg kjører. M2K. Wow! M2K karbin. Til det, altså. Åh, det var en deilig kid. Bare vær oppsi, for han ene så jeg at det gikk inn i verdens høyeste. Så ja. Forsvant han. Så vi får nok den på oss etter hvert. Men nå må vi jo enten så må vi jo stikke, eller så må vi ta loadout og stikke. Vi må uansett stikke. Jeg er litt keen på loadouten, jeg også. Ja, men da pusher vi dit. Harald, er du med? Ja da. Og gassen har begynt, ja. Jep. De har vi sikkert forhåpentligvis beilet. Jeg håper det. Jeg er fortsatt i en loadout igjen. Jeg får 34. De er inne i... De er oppe i høyden her. Ok. De flyr vel fra taket, de regner med. Ja, jeg tenker det. Skal vi se. De har flyttet seg foran oss, så da må vi enten... vike rett bort til hospital. Tenker jeg, tvers over. Og så opp fjellsiden der. Egentlig så burde vi bare tatt et eller annet og komme oss i et helvete inn. Ja. Jeg har en trophy hvis du finner en bil. Det er en helikopter her på hjørnet, men jeg kan prøve å pushe. Det er bare folk oppe her på høyden her på blå i sted. Kan prøve å nå den der. Nei, det er bare dritt her. Jeg når ikke 130, og gassen er såpass tett opp på meg. Vi må nok bare ta dette her. Eksploderte helikopter på toppen. Men det er vel gassen som gjør det. Ja, det er gassen. Ja.
Der er folk oppe i skogen over oss, jeg bare vær klar over det. Mm. En eller annen plass. Så ingen løper på vår venstre. Det der er for så vidt sånn delvis safe. Bountyen vår er på de her høye takene. Ja. Ja, ingen har lenger. Han er knertet. Gi meg noen penger. Gi meg noen penger. Ja. Skal jeg kjøpe noe av ved. Hopp igjen. Takk, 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 takk. Vi har recon online. Ingenting i nærheten, det er bare der. Kunne ha prøvd å gå i training session, eller? Ja, jeg er med. Kan jo selvfølgelig være ghost da. Jo, jo. Men vi må inn, så train er fint det. Ja. Vi kunne bare droppe hele frame og bare fortsette videre til Oxy. Der var det en i lufta. Nei, jo. Eller er det glitch? Jeg tror det er glitch, for det så du han som var egentlig på denne siden her. Nei, det gjorde jeg vel ikke. Åja. Og ikke kan han se opp i høyden heller, så... Ja, skal vi pushe hele veien tvers over til Boneyard, eller? Ja. Det er bare å begynne å bevege seg, det egentlig. Skal vi bare følge taket bortover, eller? Ja, jeg tror det. Så kan vi jo liksom prøve å få minst mulig avstand mellom toget og Boneyard. Mhm. Men husk, disse her guttene var jo, eller disse her gutta boys, var jo omtrent her en eller annen sted. I den bisoppen på UAV-en. Var han ikke på det taket der, tror du? Ja, kanskje han var lenger bort. Ja, nei, det kan stemme, det er litt usikker. Husk ikke. En lastebil. Oi, satt det en rett oppå der nå? Nei, det var bare skilt der. Ja, lastebil der, ja. Han tok King. Skal vi ikke bli oppholdt her, og bare gå videre til det... Ja. ...Bongjørn? Yes. Kommer krysset ned ved toget her nå. Her kommer de, her kommer de. Her. Ja, vi har droppet allerede, sorry. Ok, ja, men det er greit, jeg kommer ned. Da går jeg på nedsiden. Vi kan nå møte dem på bensinstasjonen der. Da har vi i alle fall noen cover. De er to stykker med sniper, i hvert fall. Med sniper, ja. Vi går videre, ja. Ok. Jeg går til bensin, var det jeg tenkte. Ja. De var liksom... Prøver å markere der de kom fra. De var der, på grønn. Mellom train og det store bygget. Ok. Da bør vi la meg egentlig dukke opp her hvis det fortsetter sin... Jeg kommer inn. Hvor er det her? Her, ja. Her er det noe smikk. Dana igjen. Rett der sånn. Faen, jeg har byttet. Jeg ble skutt fra venstre oppe på train station. Self-reviver. Ja, gjør det. Ble skutt ifra blå. Nydelig kamp. Da må vi begynne å bevege oss inn. Da fikk vi team wipe i alle fall. Miste alle skjoldene mine. Men... Da var det en som ble revivet her, og så droppet han egentlig inn ved der. Sånn cirka. Yes. Bare fortsett. Plassen er jævla tett. Oppå.
helvete når det blir sånn her at vi løper fra en ja. Avsnittet for å ta litt sånn... Det er det samme hver gang. Ja, ja, ja. Hver forpulte gang. Noen ganger bare blir det sånn da på grunn av... Vi må jo kontra folk liksom, for eksempel der på bensinen der. På hardtid. Vi trekker den her i mellomtida da, så se... Ja, der ja. Nå er jeg litt usikker hva vi skal gjøre. Vi skal trekke hele veien opp der, og så bare snipe med en gang. Oransje. Ja, vi kan jo det. Da må vi gå nå, tror jeg. Ja, hele veien da. Men denne her lastebilen driver og vandrer frem og tilbake, altså. Ah! Faen! Foran meg! Her! Sett! Blane han! En til! En til lenger bak! Jeg får ikke tagget akkurat nå. Tok han! Nydelig. Team out, ja. Ja. Det var de som droppet det. Men skal vi bare drille på og tvers over da? Ja, vi driller på. Driller på? Jeg kjøper med en UAV. Ja, jeg popper en UAV med en gang. Ja, da kjøper jeg, da kjøper jeg en Precision. Ja, sånn. Harald, får du tatt en... nei, fuck. Yes. Hva skal vi ha? De er på oransje. UAV eller et eller annet. De er på oransje, ja. Opp i fjellsiden. Ja, selvfølgelig. Foran oss. Gul. Det ene huset. Det tror jeg vi greier å ta, tror du ikke det? Eller? Der ja. Teamart. Nice. Vi skutter et last. Lastebilen bak oss. Hva som vanter. Jeg er innenfor her. Ja. Hvordan er det der oppi da? Så du en spesifikk en på oransje, eller? Ja, det var to på UAV-en din. Åja. Og så var det han vi tok nå. Der ser jeg han. Bak det treet på grønn. Da er han en. Så du? Da ser jeg ja. Precision akkurat på grønn. Ja. Jeg downer en. Assist elimination. De er tre. Ja. De løper bort her. Ja. Han mener der. Jeg prøver å pushe litt på hjørnet her, og holde meg litt i avstand. Si fra om dere downer den da. Helikopter var huet på oss. Åh, her var jeg downa. Får du tatt meg, Jeff? Kommer en bil, Carl? Ja, sett. Takk. Tror jeg skal third party. Nei, jeg holder meg litt defensiv her. Headshot, elimination, team wiped. Ja, men fint i tatt. Han foran deg. Det er en til, en til, en til. Jeg prøver å komme opp litt fra høyre for deg, Carl. Her ligger en. Skal se, det er en til der borte. Oppå blå. Han er der. Ja. Oransje. Nydelig. Der ja, fikk dem. En etter en. Faen, det var deilig. Her er masse pletter og... Ja, det er ditt. ...statsel og litt sånn der diverse. Enemy soldier incoming. Så dere? Det kom fra høyden, så dem er oppe blå igjen. Ja. Der! Nei! Faen, jeg ble snipet.
Jeg vet ikke hvor. Klarer du å komme deg bakover? Jeg prøver og prøver. Harald, hopp pass på. Jeg må sette i platta, jeg hadde ingenting inni. Er de over oss? Vet ikke. Ja, det, men jeg ble snipet fra loadout sida omtrent. Kanskje lenger ja. Bortifra, men jeg ble der borte liksom. Jeg tror faktisk vi skal dreie litt ned det. Hvis dere ser han, så gjerne... Jeg kan strike, air precision ja. Strike. Ja, det har jeg også. Kommer opp til deg, Jeff. Nere til høyre. Hvordan ligger det an med kuler? Fullt. Ok, uansett så gjør jeg sånn her, så går vi fullt med... Ned til høyre for oss på blå. Ja. De kan fremdeles komme opp bak oss her, jeg holder et lite øye bak. Åh, faen! Der rett foran oss er det en som står bak skild. Han er egentlig jævla enkelt å få. Jeg bare så han litt for sent. Tar du med opp, Boris? Jeg tror han er alene. Det er bare ut og bounce det. Der ble han angrepet også. Han er der. Tok han. Down on Hopsy. Kill confirmed. Det er en oppå der. Ja. Det må være kompisen hans. Der var det en som er lenger bak også. Yep. Nei, faen! Jeg blir snipet hele tiden, jeg altså. Kan dere markere de som sender en airstrike grøn, mot dem? Grønn. Jeg tror det skal være helt... Nei, det var recon jeg hadde. Jeg pusher mot grønn i alle fall. Jeg ser den ikke der lenger. Her er det armor satchel. Har. Jeg blir støtt og stadig snipet ned dine fra, så... Bare vær litt obs. Jeg kjører en precision... Nå! Det hoster ned til høyre for meg. Der døde han. Tok en. Det er en igjen, gutter. En igjen. Det er en igjen. Ah, han ble oppe. Oppe på blå, ja. Crack out. Stønner en. Opp forbi deg, Carl. Han er ja. På loadouten, han er på loadouten, på grønn, på grønn. Faen! Han står på loadouten, ikke tenk på meg. Bare... Stønner han. Prøv å ta han. Jeg kommer og tar deg, Carl. Prøv å holde ja, han igjen. Ja, veldig fint. Nei, han downer meg. Han står fremdeles bak loadout-kassen. Fy faen for når du er med. Faen. Jeg har selv, jeg har selv. Ja. Han, jeg fikk tatt mye på han. Nei! Jeg downer han! Jeg downer han jo! Jeg downer han jo! Jeg downer han! Hvor mange var det igjen nå? Det var han. Åh, det var han, fy faen til dritt, altså.